Da ble det 3-6-tap for Frisk Asker. Kan kort oppsummering av kampen? Jeg syns vi spiller ganske bra i 5-5. Det blir mye utvisninger og litt Hawaii-hockey til tider, og da får de sjansene sine. Så jeg syns i 5-5 så gjør vi det ganske bra. Og vi vinner jo skuddstatistikken ganske klart, så jeg kjenner at det ble som det ble. Men til slutt så er det vel fortjent at vi ikke vinner, selv om det er utrolig kjedelig. Du har ikke spilt i ishockey siden 3. januar. Hvordan er det å være tilbake på is? Ja, det begynner å bli en stund siden. Det er utrolig deilig å begynne å spille igjen. Det har vært mye på en gang som har gjort at det har tatt veldig lang tid. Så det er utrolig herlig å få være med på det som er på gang nå. Mye nye spillere og nytt system som jeg synes er utrolig morsomt. Så det er utrolig herlig å være tilbake. Nå løfter vi blikket til Sparta-kampen på lørdag. Hvordan blir det å gå rett inn i derby igjen? Ja, det er alltid morsomt å møte Sparta. Det pleier å være bra trøkk i Sparta Amfi når det er derby der, så det blir utrolig morsomt. Ja, Asker finner en vei å vinne matcher på. Det er litt typisk dem, synes jeg. De er dyktige i powerplay, da. Skårer 3 mål på oss, og vi... Jeg synes vi spiller ganske bra 5-5, og egentlig hele kampen. Det er litt frustrerende for oss der, at vi ikke får litt bedre betalt i dag. Da vender vi blikket mot lørdag og lokaloppgjør i Sparta Amfi. Hvordan skal dere angripe den kampen? Nei, jeg synes vi har gjort, med unntak av Grynekampen, så synes jeg vi har framstått mye bedre. Bedre og bedre, egentlig. I Grynekampen vinner vi 3-0 på en dårlig dag, og Gryner klarer ikke å straffe oss, men jeg tror vi skal fortsette å bygge på det vi gjør bra. Ganske bra fart i spillet. Vi klarer å flytte og spille enklere enn det vi gjorde i starten. Og vi må fortsette med det, og ikke ta mye utvisninger. Det kan bli avgjørende på lørdag, tror jeg.